Nå befinner vi oss ved Svalbard globale frøhvelv, som ble bygget i 2008. Og det er et hvelv langt inne i fjellet her, som er bygget for at all verdens genbanker skal kunne sende backup-kopier av sitt eget frø hit, for å ha det liggende på et sikkert sted i tilfelle de mister det frø de har selv. Det er mange gode grunner til at Svalbard er et godt egnet sted til å ha et slikt frøhvelv. For det første så er det permafrost her, slik at selv om strømmen går, vi kjøler lageret ned til minus 18, som er det samme temperaturen som genbankene har for sitt frø. Men dersom strømmen går, så vil det være minus 5-6 grader inne i fjellet her konstant, slik at frøene fortsatt vil være nedfrosset selv om ikke vi har mulighet til å kjøle ekstra. Svalbard er også et godt egnet sted, fordi det er god infrastruktur her. Det er kanskje det nordligste stedet i verden som har en egen flyplass. Her er lett å komme til, det er gode rutiner for frakt. Det er en god organisasjon her oppe som sørger for at vi kan ha tilsyn med lageret. Det ligger jo lett ved flyplassen, så det er mulig å holde øye med det. Rutinene her er at vi åpner frølageret ca. 3 ganger i året. Frø kommer hit som regel med flytransport. Så blir det fraktet opp hit når vi er her. Og så legger vi frøene inn på en forhåndsbestemt plass i hyller her inne i fjellet. Og der blir det plassert, og det blir notert i en database hvor frøet ligger, sånn at vi kan lett ta det ut igjen når noen får bruk for det. Since the very early beginning, Icarda had realized the importance of the establishment of the global seed vault. For that reason, Icarda's genbank incorporated into its policy the shipment of all of its accessions to Svalbard, to the Global Seed Vault, in order to be safely duplicated for the future demands. No, at that time, nobody could imagine the implications of a potential war. Now, Icarda needs to multiply the seeds. That's why we need to come and retrieve the seeds from our safety duplication here in Svalbard, because it's the most fresh and the most complete safe duplication set that we have deposited. So Svalbard is going to send us the seeds to our two destinations that we have now, our genbank in Morocco and Lebanon, in order to reconstruct our active collection and to multiply the seeds. So hopefully, in the next 2 or 3 years, we will be able to return to Svalbard fresh seeds with all the accessions that we have retrieved today. Norge har veldig stor tillit rundt i verden når det gjelder bevaring av plantegenetiske ressurser. Norge har engasjert seg mye i det spørsmålet i mange år, og det er på en måte et naturlig initiativ Norge har tatt når de har tilbudt seg å bygge dette frølageret her